Hallo! Velkommen til strikkekroken min. Jeg heter Anne-Britt, og du finner meg på Instagram som Annes kaker og strikkerier. Dette er en videopodcast om strikking og garn og alt som hører med det. Så nå håper jeg at du har funnet fram noe godt i koppen, litt kaffe, te eller det du har lyst på, og har tid til å sette deg ned en liten stund med meg. Og slapp av og kose deg. Nå er det altså episode nummer 3. Forrige helg så fikk jeg streng beskjed av min sønn på 14 år om at nå var det på tide med en ny episode. Fordi han er en ivrig følger av statistikken på kanalen min. Så nå måtte jeg få spilt inn en ny episode, mente han, og da må jeg jo få gjort det. Ja, så her er vi på episode nummer 3. Og jeg må bare si at jeg setter veldig stor pris på alle de som abonnerer, som trykker liker og som skriver så utrolig koselige kommentarer. Det setter jeg utrolig stor pris på. Så tusen, tusen takk for det. Siden sist så har jeg jo blitt ferdig med et par prosjekter. Jeg er ikke sånn som har veldig mange ting på pinnene samtidig. Det klarer jeg ikke da. Jeg klarer liksom ikke å legge frem meg et prosjekt og finne et annet, og så komme tilbake i det jeg holdt på i. Da blir det helt kaos. Så aller helst så har jeg ett prosjekt om gangen. Det hender jo at det blir ett eller to til, men det er ikke så ofte. Så derfor så har jeg ikke blitt ferdig med så mange ting. Men et par har det jo blitt. Sist så viste jeg jo at jeg strikket på en novembervest av Petit Knit. Som min storesøster skal få til bursdagen sin. Nå er den ferdig. Skal vi se. Det er jo patentstrikk. Jeg bare sier det altså. Jeg synes ikke det var så lett. Eller det er ikke vanskelig, men nei, så gjør jeg, sitter jeg og ser på TV, og så gjør jeg en feil, og så må jeg tilbake, og så, ja. Så det tok litt tid. Som jeg sikkert sa sist, så rakna jeg opp hele siden på, eller ene siden på vesten. For det jeg synes det, eller det ble feil. Jeg vet ikke. Men jeg kom nå i mål. Veldig fornøyd. Jeg synes den ble fin. Og den er strikket i Drops Karisma. Det er jo 100% ull. Superwash. Og det er 100 meter på et 50 grams nøste. Synes det var veldig greit å strikke med. Det eneste jeg var litt sånn i tvil om når jeg holdt på, for at jeg hadde jo sjekket strikkefasthet og alt stemte. Men jeg synes den ble litt liten. Jeg skulle strikke en XL, og jeg bruker en medium, og jeg passet den helt topp. Han ble ikke for stor eller noen ting. Så jeg var litt nervøs. Og jeg vet ikke hvorfor det ble sånn. Men når jeg vasket den, og tørket den og blokket den og sånn, så ble den helt topp. Så jeg tror den skal passe fint til store søster. Så jeg håper hun blir veldig glad for den. Ja, så det var det. Og så har jeg blitt ferdig med en ting til. Så, den kommer her. Thank you.
Jeg hadde altså en genser som har hengt i skapet i hvert fall et år, som jeg ikke tror jeg har brukt. Jeg tror ikke jeg har brukt den en gang. Kanskje en gang. Strikkefasetten var riktig, men det var bare noe feil. Altså, det var en genser med høy hals. Og han la seg veldig rart. Ja. Jeg vet ikke. Jeg likte det ikke. Og jeg tror ikke jeg har gjort noe feil når jeg strikker. Men det kan jo være at jeg har misforstått et eller annet. Ja. I alle fall så synes jeg det er utrolig kjipt å ha en genser som bare henger i skapet sånn. Garn, det koster jo litt. Og da føler jeg det blir litt sånn kjipt, rett og slett. Så da rekker jeg det opp, altså. Ja, kanskje vi er flere som gjør det. Da får jeg jo dobbelt så mye glede av garnet, sånn sett. Så det er jo ikke dumt. Jeg har jo ikke strikket kjempelenge, eller ja, 3 år snart faktisk. I starten så gjorde jeg jo mye feil, og strikk fra sted ante jo ikke hva det var, og ja, det ble jo litt feil i forhold til mønster og sånne ting. Så det er nok 2-3 sånne gensere som henger i skapet som godt kunne blitt rekt opp og strikket til noe annet, eller prøvd å strikke samme genser på nytt. Men når jeg var sånn tålig ny på strikking, så skjønte jo ikke jeg at man må rette ut det garnet man har strikket med før man strikker på nytt. For det er jo bare masse små sånn fine krøller når du rekker det opp. Tenkte ikke jeg på, selv om det er jo så logisk, så er faktisk jeg i gang. Så strikker jeg bare fra den ene genseren til det nye prosjektet. Og det ble jo bare så ujevnt og så stygt. Og, ja. Men jeg har lært, tror jeg. Men jeg har ikke garnvinne, jeg har ikke nøstemaskin. Akkurat nå så har ikke jeg tenkt å investere i det heller. Og så har jeg googlet rett og slett litt, og fant ut at den kan jo bruke denne bøttemetoden som jeg viste dere på denne filmen. Så funker veldig greit. Ja, det tar veldig lang tid. Det er litt kjedsommelig, men jeg blir jo veldig fornøyd med resultatet der. Garnet blir rett og fint, og blir helt topp å strikke med. Og resultatet blir bra, og det blir jevnt og fint. Så det er en veldig grei måte å gjøre det på, synes jeg. Så da, resultatet av denne genseren som jeg har rekket opp, det ble ikke den samme genseren for. Jeg tror jeg har funnet ut at jeg kan ikke ha genseren med så høy hals. Det tror jeg faktisk ikke er for meg, rett og slett. Men jeg har hatt lyst på en cardigan. Og jeg strikket en cardigan til en venninne her i fjor. Copenhagen cardigan av Petit Knit. Jeg synes den ble veldig fin. Så jeg strikket veidoppgarnet, passet på at jeg hadde nok. Og så strikket jeg meg en Copenhagen cardigan. Ja. Sånn. Susanne er veldig enkel og fin. Fin med noen små lommer. Jeg synes jeg kanskje han så litt ujevn ut på kamera, men jeg synes han ble veldig fin og jevn. Har dampet han og ja, veldig fornøyd. Så jeg tror den blir veldig fin å slenge over seg nå, som sommeren kommer. Selv her på Sørlandet så blir det litt kaldt på kvelden på sommeren. Så det blir bra.
garnet altså Sandnes Sunday. Og en tråd Sandnes tynn silkmohair. Og skal vi se. Det altså støva syrin, heter fargen, på begge nøstene, eller både Sunday og mohairen. Og det skal vi se. På Sunday så farge nummer 4621, og på silkmohairen så det 4631. Ja. Hvis noen var interessert i det. Så veldig fornøyd med valget, og det var verdt jobben altså. Det var det. Så planen en gang i hvert fall, og så rekke opp et par gensere til. Og så strikke ja, et eller annet. Jeg vet ikke om det blir samme, eller om det blir noe annet. Men ja, jeg vil heller det, tror jeg, enn å la det henge i skapet. Jeg synes det så kjipt. Det koster med garn, og ja. Og da det gøy at det blir brukt, at ikke det bare henger der. Mm. Så det var altså oppreksgenseren det. Nå altså en cardigan. Mm. Ja. Så må jeg bare se litt på denne fuskelappen min. Ja, altså. Denne genseren her, som jeg har på meg i dag, det Fortune Sweater av Petit Knit. Det mye Petit Knit i dag, altså. Det det. Men jeg strikker mye av hun, altså. Jeg synes hun har så utrolig masse fine mønstre. Så det blitt mye av hun. Og i starten, når jeg strikket, så følte jeg ikke så veldig mange på Instagram. Men etter at jeg har oppdaget nye designer og sånn, så har det jo blitt litt mer variert. Men veldig glad i Petit Knit. Så denne her, den strikket jeg for ja, 2 år siden kanskje. Jeg litt usikker. En stund siden. Og den ble, da hadde ikke jeg sjekket strikkefasthet når jeg gjorde det. Og den ble alt for stor. Utrolig kjipt. For jeg synes jo den var så fin. Så den har jeg rekket opp og brukte denne fine bøttemetoden min, eller som jeg fant på Google, og så strikket den på nytt, sjekket strikkefastheten selvfølgelig, og da ble den mye finere og passelig, så veldig fornøyd, og nå bruker jeg den mye mer. Jeg brukte den litt selv om den var for stor, men nå brukes den mye, mye mer. Så veldig fornøyd med det, så jeg synes igjen, absolutt verdt å rekke opp genseren hvis du har tålmodighet til det da. For det krever jo litt tid og tålmodighet. Ja. Og den har jeg strikket i Filcolana Tilia. Fargen Red Squirrel. Ja. Squirrel. Ja, ekorn altså. Ekorn, ja, det hadde vi på verandaen her en dag. Så da kikket ut, plutselig sto det et ekorn oppe på pudkassa rett ut forbi vinduet. Så jeg fikk ikke tatt så veldig gode bilder da, fordi at vinduene er ikke så veldig rene, kan du si. Ja, men det var koselig. Et lite besøk av et ekorn rett ut forbi vinduet. Så det... tørte jo ikke å åpne døra. Jeg skulle tatt et kjempefint lite bilde. Men, sånn var det. Ja, apropos squirrel, liksom. Ja, ok. Nei. Jeg tror jeg må ha en kaffepause, altså. Må hente meg litt kaffe. Snart tilbake. Thank you.
se det. Da fant jeg meg litt mer kaffe. Håper du også gjorde det da. Veldig fornøyd med denne koppen som jeg har fått av en venninne, altså. Et balansert liv er en strikkepinne i hver hånd. Det kan vi vel være enige om. Ja. Hva strikker jeg på? Ja, som jeg sa, så pleier jeg som regel bare å ha et prosjekt av gangen. Så da er det bare et prosjekt for tida. Snart ferdig med det da. Og det er strikker jeg for en venninne. Jeg synes det er veldig koselig at jeg får lov til å strikke for noen. Ja, hvis ikke de kan eller ikke ha tid til å strikke selv, så setter jeg pris på å kunne gjøre det. Og da strikker jeg altså på Poppy genser av Line Langmo. Ja. Så det er jo begynnelse på arm nummer to. Så jeg kommer ganske godt i gang. Kan jeg få se. Her er foran. Sånn. Ja. Freshe farver da. Gul og rosa. Og veldig fint med de her flettene. Jeg elsker fletter, det tror jeg har sagt i hver episode. Men ja, det stemmer. Og fint med perlestrikk. Og det strikkes jo i Line Langmo på full garn. Dette er jo sukkerspinn. Det er liksom den, altså, se på dette. Sukkerspinn. Og det er det mest hårete garnet jeg har vært borte i noen gang. Altså, jeg blir bare full av hår. Strikkekroken, stua er full av hår. Ja, det følger meg for å si det sånn. Prøvde å vaske over bordet her i sted. Fikk vekk alt. Det gikk jo bare to minutter, så var det fullt av sånn her fluff. Men utrolig deilig og mykt. Absolutt. Men det er jo umulig å rekke opp. Altså, kan jo ikke gjøre feil. Og det har jeg jo gjort. Selvfølgelig har jeg gjort feil. Jeg gjør alltid noe feil. Sånn som når en skal strikke litt til. Bare litt til, selv om en egentlig burde gått og lagt seg. Så det blir det jo bare feil. Så å få gjøre det, liksom. Nei. Så jeg har rekket opp litt. Og det tok jo mye lengre tid enn å strikke de der radene. Som jeg hadde gjort feil. For det henger så godt sammen. Men uansett. Så er det jo, blir det jo en nydelig genser, og jeg håper hun som skal ha den blir glad. Eller fornøyd med den da. Ja. Nei, da var den opp ned. Sånn. Og så er det jo arm. Dette er en arm. Jeg er litt spent på når den skal monteres der, om jeg kan få det til. Men det går sikkert fint. Og ryggen her, som er bare perlestrikk. Men ja, påfyll rett og slett. Det er altså 90 meter på 50 gram. Og denne genseren skulle strikkes på pinne 5 og 7. Men jeg måtte gå opp til 6 og 8 for å få riktig strikkefasthet. Ja. Og dette påfyllgarnet det er 73% mohair, 22% ull og 5% polyamid. Ja. Men, får lyst på sukkerspinn.
Ja. Sånn var det. Så hår overalt. Så det. Jeg tror jeg må vaske godt her inne når jeg ferdig med den. Yes. Så har jeg sett på en gammel episode av strikketerapi fra 2019 eller noe sånt. Da var de og besøkte Gull i Danmark. Og da blir man inspirert, vet du. Ja. Jeg hadde jo ikke tenkt å kjøpe så veldig mye mer garn på en stund. Jeg har ikke noe sånn garnkjøpestopp, men jeg har nok av prosjekter, eller garn til prosjekter liggende. Så jeg hadde ikke tenkt å kjøpe noe mer, men så så jeg denne episoden da. Og så viste de noen sånn utrolig fine sjal. Og jeg har tenkt at sjal, det er ikke noe for meg. Ikke noe jeg skal strikke. Men så ser jeg jo bare det nydelige garnet som de farger der i Danmark på gull. Plantefarver, og jeg ble, når du ser liksom, ja, blir så inspirert, får så lyst til å strikke det, vet du. Og så kom jeg på at jeg kan jo gi bort et sjal i gave. Så det pleier jo å bestille litt da. Ja. Og så kom det jo fint pakket inn i silkepapir. Og så, jeg vet, de gjør jo dette med alle, men altså, det er så koselig å få en kort håndskrevet. Så står det, kjære Anne-Britt, god fornøyelse med prosjektene. Åh, smalt. Ja, så, altså, dette er jo det, sikkert det mest eksklusive garnet jeg noen gang har kjøpt, altså. Bare tenke på all den tida og omsorgen som ligger bak farginga og hele greia, altså. Jeg anbefaler, hvis ikke du har sett den episoden når strikketerapi er hos Gull, så anbefaler jeg virkelig det, altså. Jeg håper vi snart kan reise igjen, så at jeg kan reise en tur til Danmark og gå innom den butikken, altså. Det er en liten drøm. Men sjalene som er, ja, sjalene, ja, ikke bare ett, nei, det holdt jo ikke. Det er altså tidevannsjal. Ser dere? Ja, nydelig, nydelig, nydelig. Ja. Det er designet av Louise Skjelde Jensen for Gull. Nydelig. Tidvannsjal. Det skal jeg gi bort i gave. Se. Altså. Så fint. Tenk at den kan bli så glad. For garn. Det er lykke, altså. Det er altså 100% skal vi se, New Zealandsk lammeøl. Og den er, akkurat den er ufarget. Og så er det en som er farget med indigo. Litt lys, og den er jo indigo, men litt mørkere. Og de tre skal da bli et tidevannsjal som jeg skal gi bort. Jeg gleder meg så til det. Litt spent på hvordan det blir å strikke sjal. Jeg har aldri gjort det før, men får det sikkert til. Håper jeg. Men altså,
Jeg klarte ikke å dy meg. Jeg kunne jo ikke bare ha ett sjal. Og det andre sjalet, det har jeg ikke helt bestemt meg om jeg skal gi bort eller beholde selv. Jeg er redd for at det blir til meg, altså. Selv om ikke jeg trodde at jeg var sånn sjaldame, så er det mulig at det endrer seg. Jeg trodde jo heller ikke at jeg var glad i vest, men det er jo blitt, så en forandrer seg. Men det er klart, jeg blir jo påvirket. Skal ikke skyve det under en stol, altså. Men jeg synes egentlig det er gøy. Ja. Gøy å bli inspirert og få litt nye ideer om hva en kan strikke, og en kan kanskje tenke seg å bruke selv. Og når en ser det på andre, liksom, så når jeg ser på strikketerapi, og når jeg ser at de tar på seg sjalene og ser hvordan de bruker det, så ja. Jeg tenker, for sjal for meg, det er jo bare sånn der svær som bestemorsjal, som en tar rundt seg sånn. Det har alltid tenkt, åh, det er litt sånn damet, eller, ja. Men det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Neida. Så det, neste sjalet som jeg skal strikke etter hvert da, det er horisont tørrklede. Ja, prøv å se. Å nei. Sånn. Se så fint. Og så sånn sjateringer med fargene. Og, horisontsjal. Ja. Så det skal jeg strikke EU i 100% New Zealand's glamour. Ufarget denne. Og så se. Altså. Se de her nydelige små. Det er sånne små broderigarn som skal ha inn imellom. Og så blir det sånne fine sånne sjateringer. Nesten som sånn, ser ut som sånn farveblyant striber inn i sjalet. Synes jeg så ut som på det bildet. Så jeg gleder meg veldig til å sette i gang med det. Jeg har litt andre ting som jeg har tenkt å strikke først. Dette er jo ikke noe hast, men jeg får lyst til å gjøre det med en gang. Men jeg får heller nyde synet av garnet imens. Men jeg gleder meg til å prøve meg på sjal fra Gul i Danmark. Altså, så fantastisk. Tenk plantefarger. Tenk hvor mye tid det tar. Jeg synes jeg er så imponert, altså, over de som har tørt å satse på det. Og, ja. Så veldig fornøyd med garnkjøpet, altså. Ja. Skal vi bare si der og se på dette? Nei. Nok om det. Yes. Så det var sjal fra Gull. Ja. Nå håper jeg snart vi kan reise. Kjenner på reisefeber, altså. Guttene mine, de er glad i å være hjemme. Så de setter nok pris på enda en sommerferie hjemme. Men jeg gleder meg til å reise. Så da håper jeg jo på en liten Danmarkstur. Så jeg kunne besøke denne butikken til Gull. Ja. Det blir nok en drøm der fremme i gang. Ja. Ja. Jeg hadde ikke så mye annet jeg hadde tenkt å snakke om i dag. Det blir som sagt, det blir mye strikking.
Men det blir etter et prosjekt, og ja. Så det blir liksom ikke så mange ting alltid. Men jeg har mye planer, mange planer. Neste uke er en ankers sommerbluse, eller noe sånt. Fra Petit Nitt. Ja, som skal strikke fra en venninne. Så det er bra. Og etterpå det så håper jeg at jeg skal begynne på en sommer eller et eller annet t-shirt, nei. Ja, noe sånt. Til meg selv. Ja, og så er jo planer, ja, masse planer. Masse garn og litt garn på vei i posten også. Til litt gavestrikk, julegavestrikk og sånn. For jeg tenker at det er greit å strikke litt sånn julegaver innimellom, sånn at når jula kommer, så er det ikke sånn nystrikking. Ja, så det blir bra. Ja, da har jeg bare lyst til å si tusen takk for meg. Kjempekoselig at dere har lyst til å se på. Og takk for, igjen, for koselige meldinger. Jeg synes kanskje det beste med å ha begynt denne podcasten er at jeg oppdager så mange andre som har sånne videopodcaster. Så det synes jeg er veldig gøy. Utrolig koselig å få se på andre og hva andre strikker på. Og mange, mange fine folk, altså, som har podcast. Så, ja. Anbefaler å kikke litt rundt. Jeg abonnerer på noen som dere kan se på kanalen min, eller så kan jeg se hva jeg abonnerer på. Og det er masse annet. Jeg har jo sikkert ikke oppdaget halvparten. Men utrolig, utrolig gøy. Jeg trenger jo ikke TV. Hva skal han med TV? Altså, han kan jo bare se på strikkepodcaster på YouTube. Helt topp. Yes. Tusen takk for meg. Jeg ønsker dere en skikkelig god helg. Og husk da, at du er verdifull. Vi ses.